sånn attraksjon som Søndertårnet er, eller kommer til å bli nå som det har åpnet, vil bidra til at flere kommer seg ut, at flere beveger seg ut I naturen, så det blir jo en form for urbant friluftsliv. Grudalssatsingen handler om å skape bedre, altså gjøre det bedre å bo og vokse opp I Groruddalen. I Oslo så har vi jo nå I ferd med å utarbeide en områdepolitikk, og den består for tiden da av Groruddalssatsingen, av satsingen I Oslo Sør og I satsingen I Indre Øst. Vi får ikke et nytt Stovnertårn et annet sted I byen, men det at man gjennom disse satsingene også får til sånne tiltak I nærmiljøet, det kommer vi nok til å se en del av. Tårnet her har kostet 24 millioner kroner å bygge, og det jo selvfølgelig en ganske betydelig sum. Samtidig så ser vi jo nå bare så på åpningsdagen hvor mange som tar det I bruk. Det jo rene folkevandringen her, så det nettopp det å skape de gode, spennende møteplassene I nærmiljøet veldig viktig, og det veldig verdt investeringen.